rødlista. En av tingene som Artsdatabanken følger med på, er hvordan det går med de ulike artene våre. Og dersom det er fare for at noen skal dø ut, så havner de på rødlista. De bruker en standardisert metodikk som gir etterprøvbare resultater, og på den måten kan vi plassere de ulike artene i ulike kategorier, etter hvor stor risiko det er for at de skal dø ut. Kunnskap er jo det viktigste vi har for å kunne forvalte naturen på best mulig måte. Om en art mister matfatet sitt, for eksempel, da finner gjerne naturen en annen måte å løse problemet på. Av alle Norges kjente arter, så er det dessverre kun for halvparten at vi har god nok kunnskap til å kunne vurdere om de skal være på rødlista. Og det betyr at det reelle antallet trua arter trolig er mye høyere. Vel, videre!